My name is Tor Christian Jylland. I'm the CEO of Green Mountain. The facility here at Green Mountain is unique because of the location inside the mountain, meaning your data is ultra secure. So it's one of the most secure data centers in the world. In addition to that, we're located close to a fjord, and the water we're collecting for our cooling solution has a temperature of 8 degrees, meaning that we're able to use the nature on the outside to cool the data center. So in addition to being the most secure data center in the world, it's also the most energy efficient data center in the world. When we did the design of the piping infrastructure, we had a challenge. The pipe system had to be installed inside a mountain with limited space. In this region of Norway, we're quite heavily into the oil business and welding is quite commonly used. So when we were presented with a solution from Wictolic, it was a natural, let's say, development for us to try to adapt that to technology. Being able to use a system that's not welded and quite flexible was a cost saver for us, and also made us build more in phases. We didn't have to do assumptions on where the data holes are and where the cooling units should be. We're able to build as we grow. Jeg heter Frode Orpestad, jobber i SIG Halvorsen. Vi spesialist i flere fag, altså vi i noe sett totalentreprise. Da leverer vi totaltekniske løsninger til kontorbygg, skoler, sykehus, barnehager. Vi også spesialist innen industri, næringsmiddel og dataanlegg. Vi også innen rehabilitering av boliger og boligbygging og boligblokker. SIG Halvorsen har gjennom mange år funnet nye bedre metoder for sammenføyende rør. Og etter hver som har vært mer og mer kjent med systemet til Wictolic, så har vi begynt å bruke det mer og mer gjennom alle år og i alle våre produktspekter. En stor del av vår bruk av rillet rør er jo på datasenter, der vi ikke kan bruke sveising, varmt arbeid og støvet arbeid. For våre ansatte har det vært kort tid for opplæring av systemet. Det er et enkelt system å lære. Enkle sjekkmetoder for å sjekke at du har rett montasje. Våre ansatte også blir tett oppfylt av representanter Wictolic på byggeplass hvis behov. Så det har funket veldig bra. Under installasjonsprosessen på Green Mountain Datacenter har vi brukt Wictolic fra DN300 ned til DN40. Vi bruker Wictolic ambåndsklemmer og Wictolic ventiler. Vi hadde ca. 20 montører på prosjektet som monterte Wictolic, både på sort stål og på rostfritt stål. Fordelen med å jobbe med Wictolic-produkt for SIG Halvorsen er at vi kan bruke det mannskap vi har på byggeplassene hver tid, og vi slipper å ha sertifisert sveisepersonell for sammenføyning. Min erfaring med Wictolic gjennom mange år er veldig gode. Vi har store prosjekter som vi har utført med Wictolic. Vi kommer til å bruke Wictolic på kommende prosjekt på Green Mountain som vår anerkjente sammenføyningsmetode. Og vi har vunnet store prosjekt på grunn av bruk av Wictolic, blant annet en kontrakt på nye sykehus i Stavanger. Our cooperation with Wictolic has been really good. I like the solutions and I like the flexibility built into the solution. Perhaps the concern we had when we installed the solution was that there are joints, will they last over time? But having operated it for close to 6 years now, we're confident that this is a solution we will continue to work, and we're happy with the way it's working.